Hei sann, og velkommen til denne videoen her som skal handle om hvordan du kan gjøre et fargebilde om til svart-hvitt. Og programmet vi kommer til å bruke, det er Photoshop. Men hvis du har Photoshop Elements eller noe tilsvarende bilderedigeringsprogram, så er ofte teorien og teknikkene noenlunde det samme. Så det er bare å slå følge. Hei sann, og velkommen til denne videoen som sagt, skulle handle om svart-hvitt konvertering. Og jeg tenkte vi kunne jobbe med dette bildet her. Et flott bilde tatt i Norge. Rett og slett, jeg tror det der i Møre og Romsdal, men kan ta feil altså. I Gudvangen i hvert fall. Kanskje det er Sogn og Fjordane. Gud, nå følte jeg meg dårlig i geografi. Og svart-hvitt konvertering, det gjør du ved hjelp av justeringspanelet, og så trykker du på svart-hvitt. Og svart-hvitt, det fungerer egentlig ganske, altså det er egentlig ganske likt som det der kulør- og metningjusteringen, fordi at du kan jobbe med hver individuelle fargetone, rød, gul, grønn, og CBM. Ja. Og det vil si at jeg kan gjøre røde toner i dette bildet her, mørkere eller lysere. Så jeg gjør de relativt mørk. Gul, mørkere, grønn, jeg har lyst til å gjøre grønn litt lysere, og cyanfargen litt mørkere. Blå har jeg lyst til å gjøre veldig mye mørkere. Og så kan jeg gå ned til magenta. Ok, så dette justeringspanelet er egentlig ganske enkelt å bruke, som du ser. Men det er fortsatt flere ting vi kan gjøre for å forbedre dette bildet her. Nå skal jeg bare begynne med å låse opp dette laget her. Jeg trykker lag fra bakgrunn. Og det jeg skal gjøre nå, det er at jeg skal ta en markering ved hjelp av hurtigvalgverktøyet, der jeg på en måte bare skal markere himmel, sånn som det. Og det jeg gjør nå, det er at jeg skal jobbe med kun med dette her. Så når jeg har gjort en markering, og så beveger jeg meg bort til justeringspanelet, og så velger, i mitt tilfelle, velger jeg kurver, så vil automatisk markeringen min bli gjort om til en maske, som du ser. Og da kan jeg jobbe med akkurat dette området her. Og det jeg har lyst til nå, det er å gjøre det mørkere, som du ser. Og da er det egentlig bare for meg også. Før, etter, ok. Mye kulere. Det området her, du ser dette området her, det ble ikke spesielt bra. Da må jeg finne ut hvilken fargetone, det gul rett og slett, som påvirket den i negativ retning. Sånn. Der. Ok, svart-hvitt. Mye, mye bedre. Ok, er vi fornøyd med dette bildet? Nei, jeg tror enda vi kan gjøre det enda litt kulere. Og da skal jeg snakke om noe vi ikke har tatt i enda, og det er rett og slett dette området her. Her har du noe som heter lysende verktøy og mørkende verktøy. Og vi skal bruke mørkende verktøy, og da får du noe som ser ut som en pensel, og da velger jeg en størrelse som er sånn som dette her, og så har du muligheten til å ta eksponering og velge en prosent. Og det er lurt å holde denne lav, så jeg velger 20% i mitt tilfelle. Og ser du hva jeg gjør nå? Nå brenner jeg inn mørkefelt. Så dette her påvirker kun mellomtone, altså dette området her på histogrammet, og de gjør jeg nå mørkere. Så hvis du har mørkefelt sånn som dette området her, det området her, det er veldig mørkt. Så det kommer ikke til å bli påvirket av denne her justeringen på lik grad som andre ting. Ser du det? Det er nesten helt likt, men mellomtone som er til venstre her, de blir påvirket. For det, som sagt, hadde denne stått på skygger, da hadde vi fått dette resultatet. Men jeg foretrekker å ha den på mellomtoner sånn, og da fortsetter jeg dette her. Så det skal jeg gjøre nå, så jeg bare brenner denne her saken inn, så den blir rett og slett mørkere. Og dette kunne jeg gjort veldig nøye hvis jeg ville hatt et skikkelig stilig, kult resultat. Sånn.
sånn. Samme skal jeg gjøre litt i himmel. Så nå bare leker jeg meg egentlig litt frem og tilbake. Og her, nå skal jeg treffe høylyset, sånn, for å gjøre dette her litt mørkere. Jeg synes det var litt for lyst. Og nå valgte jeg området høylys her. Ok, jeg er fornøyd med det nå, før og etter. Ja, nå er jeg fornøyd med det. Nå har vi et veldig, veldig kult svart-hvitt bilde. Og da har du før og etter. Og da skal vi jobbe med dette bildet her. Jeg dobbeltklikker på det. Og åpner det opp i Photoshop. Og akkurat som sist så skal vi begynne med et justeringslag. Og da begynner vi med svart-hvitt justeringslaget. Og så bare leker jeg meg frem og tilbake. Men i motsetning til tidligere så skal jeg denne gang bruke dette verktøyet her. Nå har jeg lyst til å gjøre himmel litt mørkere. Dette området her har jeg lyst til å gjøre litt lysere. Og se, nå påvirker jeg forskjellige fargetoner. Rød. Litt lysere. Faktisk har jeg lyst til å... Jeg tror jeg har litt lyst til å lage et relativt lyst svart-hvitt bilde. Ok, kult resultat. Det jeg har lyst til å gjøre nå, det er... Ok, jeg låser opp dette laget her. Så går jeg til mørkneverktøyet. Velger mellomtoner. Nei, jeg velger faktisk høylys. Og så skal jeg bare gjøre himmel. Litte grann mørkere, sånn. Nå skal jeg påvirke mellomtone. Jeg har bare lyst til å gjøre himmel veldig mørk. Jeg skal gjøre himmel så mørk at det nesten ser litt feil ut. Selv om det kanskje hørtes litt rart ut. Sånn, ok, kult. Og da skal jeg forsøke meg litt på lysende verktøyet. Jeg skal påvirke mellomtone. Sånn. Jeg tror jeg skal påvirke de skyggeområdene nå i begynnelsen. Sånn. Ok. Og så før jeg gir meg, så tror jeg har lyst til å trykke på lysstyrke og kontrast, og legge til en god del kontrast i dette bildet. Sånn. Ja, det var egentlig veldig... Jeg har ikke laget sånne type svart-hvitt bilder på veldig lenge, der jeg tar... på en måte mørkefelt og gjør det lysere, og ta lysefelt og gjør det mørkere. Og dette resultatet, det blir jo egentlig veldig, veldig kult. Det ser litt falskt ut, fordi at man vet at dette her er lysefelt, og man vet at dette er mørkefelt, men jeg har på en måte gått motsatt vei i dette bildet her, og fått et veldig, veldig kult resultat. Og da håper jeg du lærte litt om svart-hvitt konvertering i Photoshop, og hvis du bruker andre programmer eller noe sånt, prøv deg frem. Ikke vær redd for å leke med innstillingene. Se hva som skjer. Hvis du ikke vet hva noe gjør, så bare trykk på det og se hva som skjer, og så lærer du veldig, veldig hurtig hvordan du bruker Photoshop. Mitt navn er Espen Føgstad, og på vegne av utdannet.no ønsker jeg deg en riktig god dag videre.